Stovner begravelsesbyrå, en verdig gravferd for alle. Og Odd Stensvold Anlegg, maskinentreprenør. Velkommen til det første programmet I serien Et bedre liv. Et bedre liv det Evangeliesenteret ønsker å formidle, og mange har fått oppleve nettopp det. I disse programmene kommer du til å møte mennesker, og så temaer som berører hvordan få oppleve og erfare et bedre liv på mange områder I livet. I dag så har jeg med meg Stian Ludvigsen fra Evangeliesenterets kontaktsenter I Oslo. Han skal jeg snakke med litt mer noe senere, fordi at I den første delen av programmet så skal vi nettopp ta en tur til Evangeliesenterets kontaktsenter I Oslo og se litt ifra virksomheten der. Mange rusavhengige starter veien til et rusfritt liv ved et av Evangeliesenterets kontaktsentre. Man trenger ikke reise til U-land for å se nød og elendighet. I Oslo spiser folk av søppelkasser og sover ute året rundt. Stian Ludvigsen prøver å gjøre noe for å hjelpe. Sammen med kona si Hanne og 60 frivillige arbeidere deler han ut 10 tonn mat til rusmisbrukere og hjemløse hver uke. Evangeliesenteret har til sammen 6 kontaktsentre. Dette ofte brukernes første møte med Evangeliesenteret. Dit kommer de for å få mat og fellesskap, og mange blir motivert for rehabilitering. Mange ganger tennes håpet og motivasjonen når du får høre tidligere rusmisbrukere fortelle hvordan de ble rusfri. Hver uke kommer nye brukere inn på rehabilitering hos Evangeliesenteret. Etter det går mange videre på en av Evangeliesenterets skoler. I dag har mange stiftet familie, jobber og fungerer godt ute I samfunnet uten rus. Troen på Jesus Kristus står høyt hos Evangeliesenteret, og de gir Gud æren for alt det gode som skjer. Stian Ludvigsen forteller at hver uke kommer nye mennesker til tro på Jesus, og de får oppleve Guds kraft og kjærlighet. De kaster fra seg stoffet, drar inn på rehabilitering og begynner et nytt og rusfritt liv. Igjen og igjen erfarer Evangeliesenteret at det nytter å hjelpe, og at det alltid håp for alle. Ja, da har vi sett et innslag fra Evangeliesenterets kontaktsenter I Oslo. Og her I studio sitter vi ute. Og det jo det å komme seg ut som viktig. Evangeliesenterets oppdrag og visjon dreier seg jo om å oppsøke, hjelpe og rehabilitere mennesker som har kommet I sosial nød på grunn av rusavhengighet. Og hvordan startet dette oppsøkende arbeidet I Oslo, Stian? Du, det startet for noen år siden, I 2012, så startet det med et telt på Plata. Eller det vil si, egentlig så startet det enda før der igjen med noen aksjoner tidligere også. Men vi sto I 2012 og delte ut vafler og pølser og rød saft, holdt jeg på å si. Og fikk mange rusmisbrukere inn I teltet. Sang og spilte, fortalte om Jesus. Og hjalp mennesker inn på Evangeliesenteret. Opplevde jo til og med at politiet kom og kjørte folk ned på Plata til og leverte til teltet der. Og en fantastisk tid. Og så når den plateaksjonen var over, så på en måte flytta vi hele teltet inn I kontaktsenteret. Da flytta vi inn til Osterhausgata igjen. Og åpna der og begynte da kontaktsenter og hadde egentlig den samme aksjonen da holdt på å si hele året. Ja. For når vi snakker om å oppsøke og hjelpe som de to første tingene I oppdraget til Evangeliesenteret, ja. Så jo dette arbeidet på kontaktsenterne med å oppfylle det oppdraget og den visjonen. Ja. Så de som kommer til kontaktsenteret jo de som
går på gata mye, og som ikke alle har et hjem heller å gå til. Ja, de aller fleste er jo, eller mange er bostedsløse. I hvert fall i den formen at de ikke har en egen bolig, så har de kanskje en hospiceplass eller sover i en bil eller noe sånt noe. Men mange er bostedsløse og lever jo i dypeste nød. Og så synes jo jeg det at det er, jeg synes det er veldig flott at veldig mange kommer. For vi har mellom 600 og 700 innom på en dag. Men det er veldig tragisk at så mange har behov for hjelp. Det er jo bare helt forferdelig. Så, men det er et oppsøkende arbeid i aller høyeste grad. Vi har hver eneste gang så har vi team ute på gata som trasker opp og ned i Oslos gater og inviterer folk inn og hanker dem inn til kontaktsenteret. Og så har vi da hundrevis av mennesker som kommer inn og får mat og hjelp og trøst og veiledning videre. Altså rett og slett å finne døra til evangeliesenteret. Til et nytt liv da, for det er jo for mange så kan det være ganske vanskelig å utfordre å se hvilke muligheter som finnes. For det var vel ikke hundrevis av mennesker første uka? Nei, det var ikke det. Vi måtte rett og slett ut, for det var når vi åpnet så var det, jeg tror det var to stykker som kom første dagen. Og så ble det veldig mange ganske fort, fordi vi gikk ut og hentet dem inn rett og slett, inviterte inn. Så det var noe av det, det er noe som vi har holdt fast ved hele tiden, det at vi skal være ute når vi har åpent, så skal det være team på gata samtidig også. Og da har vi egne frivillige som på en måte har det som sin oppgave da, å gå ut hver eneste gang. Vi har jo en misjonsbefaling som sier gå ut, og Jesus selv var vel også en som var oppsøkende i sin virksomhet? Ja, han ba oss gå ut, og han satt også til bords og spiste med toller og syndere, noe som vi også gjør på kontaktsenteret. Og jeg tror det er veldig bibelsk, det er ikke noe på en måte som evangeliesenteret har funnet opp, at nå skal vi sitte til bords med mennesker som har det vanskelig, men det er noe Jesus gjorde også. Så vi står liksom på trygg bibelsk grunn da, ved å gjøre det. Ja. Ja. Dette arbeidet på Evangeliesenterets kontaktsenter i Oslo har jo fått en viss medieoppmerksomhet, så det er jo mange av de større mediehusene som har vært der. Hvorfor tror du dette arbeidet er så interessant for media generelt? Det vekker oppsikt når mennesker som egentlig samfunnet har avskrevet som at det skal være mulig at de skal få et nytt liv, så vekker det oppsikt når de får et nytt liv og starter helt på nytt da. Jeg kjenner jo bare meg selv igjen også at jeg blir veldig overrasket mange ganger når jeg møter gutter og jenter som har vært på evangeliesenteret, og så sier de til meg, Stian, kjenner du meg ikke igjen? Og så står jeg der og ser på en fjong dame eller en mann med hammer og snekker og karavelle liksom, og så må jeg bare erkjenne at jeg kjenner deg ikke igjen. Men så er det altså gutter og jenter som har sittet inne hos meg med, holdt på å si, hodet i suppa i mange år, og vært så rusa og borte, og man egentlig tenker at her er det ikke håp, men så har de kommet inn på evangeliesenteret, fått utdannelse, gifta seg, stiftet familie, fått barn, betaler skatt, og det er klart, sånt vekker oppsikt, også hos media. Dette har media lyst til å fortelle, for det er jo gode historier da. Ja. Du nevnte ordet håp og slagordet i evangeliesenteret og i magasinet og bladet vårt er jo ennå er det håp. Ja. Hvordan tenne håp i menneskers liv? Hvordan opplever dere den prosessen når folk kommer inn og det ser ut som livet er i ferd med å slokne mer enn at det er i form av å, hva skal vi si, få håp? Hvordan foregår den samtalen og de oppmuntringene da? Vi har mange samtaler over middagstallerkenen, for å si det sånn, hvor håp blir tent. Men vi har også noen møter på mandagene hvor guttene og jentene som er inne på rehabilitering til evangeliesenteret kommer inn
og så forteller dem om hva de har opplevd. Og der skjer det noe. Der blir håp distribuert raust ut, altså. Vi har opplevd at mennesker da, midt under vitnesbyrd i møtet, har rett og slett reist seg opp og spurt, er dette mulig? Hvordan kan jeg få tak i det? Er det tilgjengelig nå med en gang? Og hvor gutter og jenter med rusproblemer da kunne fått dette håpet og tatt en bestemmelse på gudstjenesten på mandag, og etterpå reist inn da til evangeliesenteret. Så ja, håp blir distribuert ut over middagstallerkenen, gjennom vitnesbyrd, gjennom frivillige som står der og deler sine historier. Så deler vi er rause på det. Ja. Hvordan, og enda er det håp, altså, tror jeg. Enda er det håp. Hvordan er tilbakemeldingene fra de som benytter seg av tilbudet på Evangeliesenterets kontaktsenter? Hvilke tilbakemeldinger er det dere får når dørene åpnes, når varme lokaler står til disposisjon, når varm mat kommer på bordet, når omsorgen og praten er der? Hva tilbakemeldinger er det som gis? Vi hører veldig ofte, hver eneste uke, så hører vi det er noe som går igjen, og det er det at jeg hadde ikke vært i live uten deres hjelp. Det er noe som går igjen hele tiden. Sånn at vi opplever at mennesker er utrolig takknemlige for den hjelpen de får når de får mat og drikke og varme og det å kunne komme inn, altså. Ja. Er folk så utsatt for, holdt jeg på å si, det å ikke kunne fortsette å leve på grunn av de forholdene de lever under, at de på en måte lever i en knivsegg i forhold til det å opprettholde livet? Er det så alvorlig? Ja, det er det. Det er så alvorlig. I Oslo så dør det jo da noen hver eneste uke. Så det går altså ikke en eneste uke uten at vi opplever at noen dør av rus. Og så dør det i tillegg til det, så dør det også en del mennesker som dør av rusrelaterte sykdommer og ulykker. Dette er jo statistikk, da. Som er veldig godt dokumentert. Våre gjester de lever i en så alvorlig situasjon at de dør, altså vennene deres dør, og de dør rundt dem hele tiden. Og vi på en måte hjelper dem da ut av den situasjonen, sånn at de som da får et nytt liv, eller får en mulighet til å komme inn på evangeliesenteret, de får jo også altså muligheten til å leve, rett og slett, altså. Og så, ikke nok med det, men de får også muligheten til å møte Jesus. Amen. Og det er jo veldig viktig. Det er veldig så bra. Så man driver rett og slett livreddende arbeid. Hanne, kona di, og du står jo i ledelsen der inne. Livreddende arbeid. Det er også regelmessig at det er alvorlige situasjoner. Det er hele tiden at mennesker tar overdoser, eller også opplever vi da inne på kontaktsenteret, hvor vi må ringe sykebil, og altså, det er ingen som får lov å ruse seg inn hos oss, men at de kan komme inn til oss i en så ruset tilstand at de stopper å puste, det skjer. Og hvor ambulanse og sykebil må komme i full fart, og det skjer hele tiden, sånn at egentlig så er det hva skal vi si, noen enkle grep da, en åpen dør, et varmt lokale, et varmt måltid, varme mennesker og hjerter, så får folk et bedre liv der og da, å få hjelp til å overleve, kan vi si, men vi ønsker jo at de skal mer enn overleve, så derfor finnes det også en dør, som du nevnte videre, da. Hvor bra er det at det finnes enda en dør, en dør til kontaktsenteret å gå inn? Ja, du kan si det også, gi mennesker mat, det er veldig ålreit. Det å gi mennesker noe å drikke er veldig ålreit, men å gi mennesker et helt nytt liv, det er en helt annen dimensjon. Det å gi dem en mulighet til å komme inn på evangeliesenteret og få orden på livet, begynne et nytt liv som rusfri og bli kjent med Jesus,
det eveste, evighetsperspektivet, kunne leve sammen med disse guttene og jentene I en evighet, det noe helt annet. Og jeg tenker også bare på meg selv, mitt liv. Jeg levde jo som rusmisbruker, og fikk på en måte hjelp også på samme måten av noen som drev oppsøkende arbeid, hjalp meg inn på evangeliesenteret, og ga meg en mulighet til å finne den døra. Mm. Så det er jo drivkraften bak det vi gjør, jo det at vi skal kunne hjelpe mennesker inn på evangeliesenteret. Det faktisk det som målet som vi har på kontaktsenteret. Det et av målene, det å kunne hjelpe dem inn og hjelpe dem videre, så de kan bli kjent med Jesus. Nå etableres jo over sommeren det 8. kontaktsenteret for evangeliesenteret, så dette har jo blitt et arbeid flere steder. Nøden størst i Oslo, eller finnes den samme type nød andre steder? Mm. Den jo kanskje størst i Oslo fordi at det er den største byen. Men I forhold til folketall så jo nøden like stor, altså i småbyene også. Sånn at det er jo et være eller ikke være. Det liv og død for de som lever også i andre byer, små byer. Sånn at rus finner man altså i alle båtlag, holdt jeg på å si. Mm. Sånn at det jo en drøm som går nå i oppfyllelse da. Det at evangeliesenteret får begynt nye kontaktsenter I andre byer også, og kan rekke hånda si enda lenger ut til de menneskene som i andre byer nå. Kjempebra at du kunne komme til dette studioet vårt her ute I det frie Stian, og så jeg sikker på at jeg har alle seerne med meg, og ønsker han og deg lykke til videre I Oslo, og en hjertelig takk for den store innsatsen som dere og alle de frivillige som jobber der inne gjør. Så takk for at du kom igjen. Da det tid for Guds ord, og jeg skal lese fra Matteus evangeliet. Og vi skal gå til kapittel 22, og så skal vi lese 4 vers fra vers 36 til 39. Mester, hvilket bud det største I loven? Han sa til ham, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, og av hele din sjel, og av all din forstand. Dette det største og det første budet. Men et annet like stort. Du skal elske din neste som deg selv. Her var det noen som ville prøve Jesus. Noen fariseer og skriftlærde som ville teste Jesus på hva som var det største og det fremste man skulle ha fokus på. De får et veldig klart svar, og Jesus henter det opp fra det gamle testamentet. Det å elske Gud av hele hjertet, av hele sjel, av all forstand. Men så legger han til noe, og det at du skal elske din neste som deg selv. Det vil si at det å elske Gud, det betyr også at du elsker din neste. For Gud jo den som elsker alle. Gud jo den som har skapt oss alle. Han den som ønsker at du og jeg skal få leve I samfunn med ham. Men det gjør også at vi får lov til å leve I samfunn med hverandre. Og dette det som det største. Og det første, det at vi får lov til å leve I denne Guds kjærlighet. Ikke bare til den Gud vi elsker, men også til mennesker. Vår neste, det kan jo være hvem som helst av mennesker omkring oss.
Guds kjærlighet der for alle mennesker. Og når Gud på slik måte har elsket oss, så skylder vi også å elske hverandre. I Evangeliesenteret så arbeider vi med mennesker i ulike vanskelige situasjoner. Og vi kjenner at det en Guds kjærlighet som tar tak i oss, og som driver oss til å hjelpe vår neste. Samme hvem det hvilken bakgrunn det måtte ha, hvordan tingenes tilstand uavhengig av alt, så finnes det en evig verdi nedlagt i hvert eneste menneske. Og vår måte å vise at vi elsker Gud, også at vi elsker vår neste og elsker hverandre. Så hvis det noe vi skal ha fokus på og holde fast på, så det at et forhold til Gud gir oss også et forhold til hverandre. Og der ønsker vi å være, der ønsker vi å leve. Det å løfte mennesker opp, det å være med å si noe om den evige verdien, det ukrenkelige som ligger i hvert eneste menneske, som skapt med den hensikt å leve i samfunn med Gud, som har skapt hver enkelt av oss. Gud kjærlighet, og for at vi skal få tak i den kjærligheten, så må Gud få tak i våre liv. Og når det skjer, så får vi en kjærlighet og et liv som har en overflod, som kan også være med å gi kjærlighet ut til andre mennesker. Det var ordet for i dag. Så da får du ha en velsignet dag videre. Vi avslutter dette programmet og håper at du har fått med deg noe som forteller deg om mulighetene for et bedre liv. Men neste uke så kommer vi tilbake igjen med programmet Et bedre liv, så du kan bare glede deg til neste program. Ha det bra så lenge. Anita og barneleder i Philadelphia, Arendal. Jeg har fått et kjempespennende oppdrag av Evangeliesenteret. Til sommeren skal jeg være leder for barnemøtene på Østerbo. Har du lyst til å være med, så du hjertelig velkommen. Du 10 år, eller 50, eller 80, eller 20, det spiller ingen rolle. Du hjertelig velkommen. Og jeg tror du vil få en uke du aldri vil glemme, der Jesus og barna i sentrum. Kontakt Evangeliesenteret for mer informasjon. Vi ses! Har du noen gang hatt lyst til å se og oppleve alle de stedene som vi alle kjenner så godt fra Bibelen? Bli med Evangeliesenteret til Israel fra 25. oktober til 3. november. Målet for turen å se Israel gjennom Bibelen, og slik Israel i dag. Her får du kunnskap og kjennskap til landet og folket. Denne reisen forsterker din tro på Bibelen og øker interessen for Israels historikk, nåtid og framtid. Reiseledere blir Anita og Trond Palmgren Eriksen, som skal innom Tiberias, Galilea, Jerusalem, Joppe og Tel Aviv, for å nevne noe. Vi legger vekt på godt fellesskap og at alle kjenner seg ivaretatt.
Vi inviterer deg til bønn- og lovsangskonferanse i Evangeliekirken Østerbo, torsdag 19. til søndag 22. juli. Disse dagene i forkant av årets landstevne blir preget av sang og musikk, forkynnelse og ikke minst forbønn og bønn for syke. Forbønnsteam vil delta på alle møter. Konferansen blir ledet av Arild Aasen, og møtene er åpne for alle. Velkommen til et godt sosialt og åndelig fellesskap. For mer informasjon, se evangeliesenteret.no.